I dag skal du få se et magisk Excel-triks som hjelper deg til å lage flotte illustrasjoner og grafer som du mest sannsynlig ikke visste var mulig å lage. Så ikke gå glipp av denne, følg med her. Hei og velkommen til et nytt fredagstips. I dag skal du få se hvordan du kan legge til en helt magisk liten modul i Excel. Den helt gratis og vil hjelpe deg å lage flotte illustrasjoner til tallene dine. Modulen heter PeopleGraph og laget av Microsoft, men kommer ikke med som standard i Excel. Se hvordan du kan aktivere den i Excel og lage flotte grafer og illustrasjoner. Det kjempeenkelt å få til. Bare se her. Før vi kan lage Excel-magi, må du legge til PeopleGraph-visningen i Excel. Klikk deg først inn på Sett inn, som du finner her oppe på menylinjen. Deretter velger du Skaff deg tillegg litt lengre ned til høyre på menybåndet, slik som dette. Nå har du kommet deg inn på Office tillegg, og her skal du søke opp PeopleGraph-modulen. Trykk først Søk og så Legg til ved å trykke her til høyre. Nå har du fått lagt til modulen du ute etter, og da gjenstår det bare magien. Som du kan se her har jeg laget en liten og enkel tabell som viser en grei oversikt over lisensene i bedriften, hvilke skytjenester bedriften bruker og hvor mange brukere her i kolonnen til høyre. For å bruke PeopleGraph trenger du bare å velge Sett inn igjen og nedtrekksmenyen på Mine tillegg, som du finner på den lille pilen her. Nå kan du velge PeopleGraph. Her på grafen kan du starte med å velge data som du finner her helt oppe i toppen. Klikk deg først inn på tittel og lag en passende overskrift på visningen. Nå kan du klikke på Merk data og merke av kolonnene som du vil ha med i grafen, slik som dette. Når du er klar kan du trykke på Opprett, og helt magisk får du nå en flott graf. Du kan eksperimentere med utseendet på grafen ved å endre malen. Det gjør du enkelt ved å trykke på tannhjulet her oppe til høyre. Nå kan du velge mellom flere typer farger og utseende på grafen. Ja, her har du mange muligheter. Kunne du tenke deg å velge en annen figur, er det også mulig å gjøre det, slik som dette. Helt til slutt, en liten bonus. Høyreklikk på grafen og velg Lagre som bilde. Nå kan du finne et sted å lagre bildet på maskinen din. Og da er det bare å sette inn bildet i en PowerPoint, så har du en flott illustrasjon til presentasjonen din. Smart, ikke sant? Det var alt vi hadde for i dag. Takk for at du så på. Likte du tipset og vil se flere tips fra oss, abonner gjerne på YouTube-kanalen vår. Eller følg bloggen vår. Vi kommer med nye tips hver eneste uke. Vi ses i en annen video.